og velkommen til en ny videoblogg. I dag så skal vi på Byneset på trening. Og vi skal ha med oss Lilly. Det er hennes tredje sprangtime. Og det har skjedd mye siden sist. Hun har lært å sette seg litt mer på bakparten og blitt litt sterkere. Så vi gleder oss veldig masse til trening i dag, og er spent på hvilke øvelser vi skal gjøre. Jeg håper dere gleder dere til å følge med også. Denne videoen er i samarbeid med Fridas Design på Instagram. Hun produserer og selger lykkeengler og charms. Ved å bruke koden TONE1 så får dere gratis frakt ved bestillingen deres, og den varer ut februar. Vi gleder oss veldig til å prøve det her på hodelaget i dag. And we are rolling. Da kjører vi i gang med en voiceover. Og som dere ser så kom vi fram 5:30. Det var da timen vår begynte. Det var veldig glatt føre den dagen her, så derfor kom vi fram såpass sent. Vi brukte 1 time og 40 minutter til Byneset, og det er mye lengre enn vanlig. Men vi varmet opp på egen hånd, mens resten begynte med litt øvelser og sånn, og Lilly var veldig, veldig fin til tross for at hun var litt spent når vi kom dit. Hun var litt brekk. Det eneste negative med lite oppvarming og at jeg kjørte selv i denne dagen her, ikke bortskjemt med Håvard altså, var at jeg var veldig anspent i muskulaturen, og det henger nok sammen med veldig mye sittstrening i det siste, at musklene mine var litt sliten. Men vi kom oss i gang, og vi hang oss på så snart vi var varme i kroppen, og som dere ser her så begynner vi med 2 stusser på midtbanen, og vi skulle skifte hånd etter hvert. Lilly var fin, men litt sånn ubalansert og sånn i starten, så det ble litt kryssgalopp bak noen gang. Mest på grunn av min sits også. Høyre skjenkelen min og høyresiden min var veldig, veldig svagt denne dagen her. Og denne øvelsen har ikke Lilly gjort veldig, veldig mye. Vi har gjort det hjemme med kavaletta og sånn, men ikke så veldig mye. Men hun landet i kryssgalopp et par ganger, ellers var hun veldig, veldig fin. Hun satt seg mer og mer sammen, og det var som dere ser et par ganger der hun landet i kryssgalopp på grunn av meg, og litt fordi at hun er litt svak ennå, spesielt på høyresiden sin. Her satt jeg av gårde, det skal være 5 steg her, det er 20 meter. Det er litt trangt, men det blir litt langt når hindrene er såpass små. Men jeg sendte jo av gårde, så Ingrid sa ifra litt. Men her går det bedre. Jeg sitter litt imot og får satt henne litt mer sammen. Så det var en veldig, veldig fin start. Etter hvert så satt vi sammen stussene og resten av hindrene til en liten bane. Stussene ble litt for høye, og det hjelper Lilly bittelitt å sette seg litt mer på rumpa. Hun var veldig, veldig fin over dem, stort sett resten av timen faktisk. Den første gangen gjennom linja på banehoppinga, skulle hun si, da var Lilly litt vinglet. Hun tok litt tak i bittet, tok avgåret litt med tøylene, skulle hun si. Så jeg måtte være litt sånn, litt strengere med kroppen min til den første runden. Men hun kom selv, eller om hun var litt ubalansert og litt vinglet og sånn, så kom hun seg og satt seg litt mer sammen. Jeg måtte være veldig konsentrert og bruke musklene mine godt. Og jeg slet jo veldig mye med skuldrene mine og generelt overkroppen den dagen her, pluss høyre skjenkelen min. Den var veldig, veldig svak. Jeg satt faktisk og ristet når vi slapp av også. Mot rekken her så tok hun litt tak igjen, men jeg fikk satt henne tilbake og korrigerte litt. Så hun ble finere og finere. Den brutte linjen her var det valgfrie steg, så jeg bestemte meg for å ri bare, så jeg bestemte meg for å flyte på 6 steg ble det, og det passet veldig, veldig godt, så Ingrid, vi fikk fin flyt. Landet fortsatt litt ubalansert enda, mye på grunn av sitsen min den dagen her, jeg klager mye på den, og sender hun meg litt av gårde når jeg får litt sånn hjerneproblemer og fryker ut litt. Men jeg fikk rettet opp det relativt fort. Det var vel bare 2-3 ganger det her skjedde i løpet av timen, og det er jeg veldig fornøyd med. For jeg har ikke hoppet den hesten her noe mye, og hun er veldig uerfaren og veldig stor. Så jeg er fornøyd med det. Hindrene ble litt for høye andre runde. Her vingler hun fortsatt litt og går litt imot meg. Så det blir fortsatt litt ubalansert.
Men ikke verst, ikke verst. Den hesten der ser jo kanskje ikke så stor ut for dere som ser filmene, men hun er gigantisk. I hvert fall når hun er såpass uerfaren enda, ikke så sterk i kroppen. Da krever det veldig, veldig mye som rytter å få satt henne sammen. Og det har jo skjedd veldig mye siden sist timen. Det er jo snart en, ja det er vel en 3 uker siden sist time. Så hun har blitt mye, mye bedre på den fronten der. Det er fortsatt litt sånn hoi og hei, og vi gjør litt feil begge to. Og det som er at jeg får ikke å påvirke henne så fort, i hvert fall ikke før hindret. Når jeg tar en halvparade, så er det ikke bestandig at hun setter seg på bakparten, men at hun heller blir lang og mister galoppen sin. Og det når hun vingler foran hindrene også, det er jo en typisk urutinert sak. Men her ser dere at jeg blir litt mer bestemt, får jeg litt mer satt sammen. Vi kommer litt i bunn på okseren, men det er bra, for det er såpass små hinder at hun er nødt til å lære seg å sette seg mer på rumpa, og er nødt til å få litt mer forståelse for når vi kommer tett og ikke bare gønner på, liksom. Gjennom den neste runden så skal dere få høre litt hva Ingrid sier. Og meg selv, jeg sitter jo og roper fordi at jeg vet at nå blir det feil, og jeg rekker ikke å gjøre noe med det. Men dere kan få høre og flire litt sammen med oss. Som dere så og hørte, så ble det jo bedre etter hvert, men jeg trengte virkelig at Ingrid ropet til meg tråkk ned i stigbøylene. Jeg hadde ikke sjans til det den første hindrene, skulle jeg si. Det var skikkelig, skikkelig tungt. Det endte opp med at jeg klamret meg fast og bare knep meg fast i salen, rett og slett. Det var uhyre tungt å hoppe litt høyere med Lily. Hun har hoppet 1,10 hjemme, en smal, smal okser med kavaletta foran, så det var jo enkelt sånn sett. Nå var det jo første gang vi hoppet litt høyere hinder på trening og bane og sånn. Og det er veldig, veldig ekkelt når hesten er såpass stor og lang, og ikke klarer å sette seg sammen og sparke fra skikkelig og komme opp gjennom ryggen over hindrene. Da er det mye verre å være rytter. Det husker jeg fra med Paloma også, og Chico ikke minst. Jeg skulle kanskje ha hatt en sal som hadde litt mer støtte for å hjelpe meg litt der. Men jeg skal trene på hardt, og er veldig, veldig motivert. Det er utrolig artig å ri Lily, selv om hun krever enormt mye fra rytter. Ikke da at hun er veldig vanskelig å ri, altså hun passer meg perfekt sånn sett. Det bare krever litt mer
av selve teknikken og styrken min. Og det jo ukjent for meg å hoppe hun over litt høyere hinder. Det jo absolutt ikke høy hinder, men det høyt nok til at hun må ta i mer og strekke seg mer over sånne oksera enn det vi har gjort før. Det jo vår tredje sprangtime sammen, og Lilly sin tredje. Men stor, stor framgang, og det så Ingrid også. Nå klarer hun jo å galoppere litt mer tretaktig på høyre hånd også, ikke sånn firetaktig traverisk galopp. Så det mye mer behagelig å jobbe med jo med generelt bomarbeid og små hinder og større hinder. Så jeg veldig, veldig motivert og utrolig fornøyd med teamet. Og jeg håper dere synes det var spennende å følge med. Og dere ser jo som sagt hvordan det kan være å være rytter på en relativt dårlig dag. Lell om jeg er dødsfornøyd med ridninga mi utenom styrken i sitsen min, den var svak. Så jeg utrolig fornøyd og stolt over Lilly den timen her, og takke Emilie masse for all hjelp. Og Ingrid for en fantastisk time igjen. Så må dere huske å stikke inn på Fridas Design på Instagram, og kjøp dere lykkeengler nå når dere har sjansen til fri frakt. Takk for at du så på denne videobloggen, så snakkes vi neste, og det blir Pay & Jump på lørdag. Da skal Lilly ut i 90 og mest sannsynlig 1 meter. Ha det! If someone to slow me down, slow